Vi skal ha en drikkelse. Die lustigen Weiber aus Windsor. Denne komiske operan i tre akter bygd over William Shakespeares De lystige koner i Windsor og Henrik den fjerde. I denne arien synger Falstaff om sin store forkjærlighet til det våte element. Den elskovssyke eventyret Sir John Falstaff akter å bedre sin økonomi ved å beile til de to velstående fruene Alice og Meg. De to fruene oppdager at de har fått samme brev av Falstaff og blir enige om å gi ham en lærepenge. Men det som skjer her nå at han blir lura. Men den som ler sist, ler best. Men først så skal vi til musikalen Sommer i Tyrol. Sommer i Tyrol historien om vertshuset Den hvite hest i Salzkammergut i Østerrike. I Salzkammergut ligger det en liten by som heter Sankt Wolfgang. I denne landsbyen finner vi hotellet Inn Weisen Røssel, som på norsk blir Den hvite hest. Dette hotellet danner altså miljøet i historien som utspiller seg i Sommer i Tyrol. Og solist på Sommer i Tyrol, en øyningsstemning.